Når eleverne skal starte på et nytt tema, så er det alltid viktig å få fram det eleverne kan si før, slik at de blir bevisst de kunnskapene de har om emnet. Vi har skrevet bærekraftig utvikling her, og vi skal nå fylle ut med ord og uttrykk og begrep som dere har. Vidar? CO2-utslipp. Hva har CO2 med bærekraftig utvikling å gjøre? Nei, global oppvarming. Ja, det har det. Vegard? Økonomi. Hva har økonomi med bærekraftig utvikling å gjøre? Hva kan det ha å gjøre med det? Du trenger økonomi for å utvikle for eksempel teknologi. Riktig. Flere forslag, Kristina? Fornybare energikilder. Kan du forklare hva det er? Det er energikilder som vi ikke bruker opp, slik som vatten, vind og bølger og sol. Nå har vi fått veldig mange gode forslag på ord og uttrykk som har med bærekraftig utvikling å gjøre. Er det noen av dere noe som kort kan prøve å fortelle hva bærekraftig utvikling kan være for noe? Kristian? Ja, det er en måte å utvikle samfunnet på slik at vi ikke bruker ressursene våre, og så slik at fremtidige generasjoner fortsatt kan bruke de ressursene og leve like godt som jeg gjør nå. Det, Kristian, var en god forklaring. Det vi skal gjøre nå er at vi skal se hva læreboka sier om det samme emnet. Dere skal nå skrive stikkord på et ark. Dere skal spesielt legge vekt på overskrifter, bilder, illustrasjoner og tekst som står ved siden av bildene og illustrasjonene. Tekst i samfunnsfag er ofte multimodale eller sammensatte. Det betyr at de består av ulike element. I tillegg til brødteksten så kan det være tabeller, overskrifter, bildetekster og så videre. Og det er viktig at elevene klarer å hente informasjon fra alle disse ulike elementene for å forstå teksten som helhet. Det neste som skjer nå er at vi skal gå sammen to og to, sånn som dere sitter, og diskutere de stikkordene. Når dere er ferdige, så skal dere sitte igjen med tre stikkord som dere mener er de mest viktige ordene. Forbruk var mye om det. I hvert fall ressursutnytting og ny teknologi bør vi ta. Ja. Sult og fattigdom da. Det er jo ganske viktig for at røveklassen i Somalia er noe av det samme, men det er et mer omfattende. Og så lurer jeg på om du skal ta global oppvarming. Ja. Det er ganske viktig. Hva vi skal ha som tredje punkt? Kanskje FN og andre organisasjoner. Ja, for det er noe veldig viktig med bistand. Ja, bistand er noe viktig, for det er noe med å utjevne forskjellene på rik og fattige. Nå skal vi oppsummere de stikkordene som dere har skrevet. Liv Marit og Anders, hva har tre stikkordene dere har kommet frem til? Vi har global oppvarming. Ja. Sult og fattigdom. Svolt og fattigdom på den siste. Økosystemet. Da går vi til neste par på rekka. Ja, og teknologi og klimautfordring. Og det siste ordet var? Økosystem, det er. Det var økosystem, det har vi siden før der.